Hei alle sammen. Veldig hyggelig å være her på Lillehammer, og takk for invitasjonen. Vi tar jo det som et signal om at luftfarten er viktig i reiselivssammenheng, og også at vi har noe å bidra med på utslippsfronten, selv om vi veldig ofte blir fremstilt som en miljøversting. Bare litt først om luftfartens samfunnsbidrag. Vi bidrar med å fly turister i hopetall inn til Norge, og som da besøker deres hoteller, aktivitetsselskaper og så videre, restauranter. Og for Norwegian så ser vi at 30% av de som er ombord hos oss inn til Norge, det er utenlandske passasjerer, og det er økende. Og 50% er amerikanere på rute mellom USA og Norge, og det er også økende. Og hva betyr det? Jo, det betyr at det utenlandske turistkonsumet i Norge, det øker. Og det var på 11,7 milliarder kroner i 2005, ifølge Innovasjon Norges reiselivsundersøkelse. Og det har vært snakket mye om Kina her i dag, og det synes vi er veldig bra, for det er klart at det er et enormt potensial for Kina. Amerikanerne kommer i hopetall, det ser vi. De legger igjen masse penger i Norge. Det er vel 3000 kroner i snitt per dag amerikanerne legger igjen. Så de bidrar til verdiskaping så det står etter. Vi vil fly kinesere til Norge, men det har vi ikke muligheten til i dag, fordi at det er en gammel luftfartsavtale som regulerer trafikken over russisk luftrom, som gjør at Norwegian ikke får tilgang, og det ønsker vi å gjøre noe med. Det er et myndighetsanliggende, så det skal vi ta et annet fora, men ettersom Kina ble tatt opp her i stad, så tenkte jeg at det var naturlig å nevne det. Ja, dette er jo det bildet man vanligvis ser. Er luftfarten en miljøversting? Vi blir fremstilt som en klimasynder. Vi blir fremstilt som en klimaskurk. Ja, vi mener at det er alternative fakta. For faktum er at innenriks luftfart i Norge står for kun 2% av de totale utslippene. Det vil jeg tippe at mange her ikke hadde trodd, men det er altså fakta. Det er det SSB som konkluderer med. Fra 2002 til 2016 så har de norske flyselskapene bidratt til en utslippsreduksjon på så mye som 50% per passasjerkilometer. Og det mener vi at er et veldig bra bidrag i den grønne omstillingen. Bare som et eksempel, å fly fra Oslo til Bergen, da slipper du ut 43 kilo CO2 per passasjer. Hvis du kjører bil fra Oslo til Bergen, så slipper du ut 76 kilo. Så det er raskere å fly, og det er også mer miljøvennlig å fly. Og hvordan får vi til dette her? Hvordan klarer vi å redusere utslippene? Jo, det er fordi at vi investerer i ny teknologi. Det flyet som dere ser der, det er en Airbus 330 som Norwegian dessverre har måttet benytte seg av ved flere anledninger når den der har stått på bakken, en Dreamliner. Og vi ser at den Airbusen den slipper ut 30% mer CO2 enn Dreamliner, så det er en enorm forskjell. Og da kan man jo tenke seg, hva slags flytype er det som blir brukt aller mest i internasjonal luftfart? Er det Dreamlineren eller er det Airbusen? Det er Airbusen. Og hvorfor er Dreamlineren mer miljøvennlig enn de andre flyene? Jo, det er fordi at den har helt ny motorteknologi. Motorprodusenten har gjort en fantastisk jobb med å videreutvikle sin teknologi, som gjør at man forbrenner mindre. Og så har jo flyfabrikanten også gjort veldig mye bra. Hvis dere ser på det bildet der, så ser dere at vingene de kurver litt oppover, og det bidrar til at man trenger mindre motorkraft under takeoff, og også når man er på marsjhøyde, så det reduserer utslippene. Og så hvis dere tar en titt på flykroppen på Dreamliner, den til høyre og den i midten, så er det laget av komposittmateriale, karbonmateriale i motsetning til metall, som ja, vanlige, tradisjonelle fly er laget av. Det har en mer miljøvennlig produksjonskjede, og i tillegg så er det også veldig mye lettere, som gjør at man trenger mindre motorkraft. Og så har det skjedd veldig mye på interiørsiden, altså ombord i flyene, i kabinen. Setene har blitt slankere, og de har blitt lettere.
galleys, som vi kaller det, altså der man lager maten og oppbevarer mat og drikke ombord i flyene. Der har også utstyret blitt lettere, og til og med teppene har blitt lettere ombord i flyene. Så her er det innsats over hele linja som totalt sett samlet bidrar til mindre CO2-utslipp. Så kan jeg også legge til at ny cockpit-teknologi, nye innflyvningsmønstre med direkte flyvninger, unngå å reise via hubber i London og Frankfurt og så videre, det reduserer også utslippene, fordi du slipper ut mindre når du flyr direkte. For det er under take-off du virkelig brenner drivstoff og dermed også CO2. Og hva har den Dreamliner-satsningen, om du vil, fra Norwegians side bidratt med sånn oppmerksomhetsmessig globalt eller internasjonalt? Det er jo at vi har jo havnet på toppen av denne lista her, som dere ser. Det er en oversikt over utslippene hos de selskapene som flyr mellom Europa og USA, og det er ICCT, den organisasjonen, instituttet som avslørte Volkswagen-jukset, som har gjort den undersøkelsen, og der er det Norwegian som havner på topp. Og reduksjonene de kommer til å fortsette, fordi at vi faser løpende inn fabrikknye fly i flåten vår. Den dere ser på skjermen der nå, det er en gammel Boeing 737-300. Den står parkert oppe på flymuseet i Bodø nå. Den slapp ut masse CO2 når den var i lufta, for den var veldig mye på bakken, for den krevde enormt mye ressurser når det gjelder vedlikehold. Den i midten der er vel den de fleste av dere kjenner til. Det er en Boeing 737-800. Den bruker vi på innenriksruter i Norge, også europaruter. Innfasingen av den bidro til en utslippsreduksjon på 20%. Den dere ser der, den får vi inn i flåten om noen uker. Det er en Boeing 737 Max, som er den helt nyeste flytypen fra Boeing. Den er grønn, den har ikke fått Norwegian-fargene på seg enda. Det er bare vingetuppen som er i Norwegian-farger. Men den blir vel forhåpentligvis lakert etter hvert. Den bidrar til ytterligere 14% CO2-reduksjon. Og så er det jo sånn at vi investerer jo ikke i en ny flypark bare fordi at det er miljøvennlig. Vi investerer jo i en ny flypark fordi at det også er lønnsomt for forretningen. Fordi at de mer miljøvennlige flyene, de bruker mindre drivstoff. Ergo så bruker vi mindre penger på å kjøpe drivstoff. Nye fly krever mye mindre vedlikehold enn gamle fly. Da bruker vi mindre penger på vedlikehold. Og så er det også sånn at de nye fly er mye mer komfortable for passasjerene. Nytt og fresht, det liker folk. I tillegg så er det også mindre støy, både i kabinen og også utenfor, som gjør at de som bor rundt flyplassene, de blir mindre genert av støy fra luftfarten. Så det handler om er jo å velge bærekraftig, som også er bærekraftig for forretningen. Og det har det vært snakket mye om her i dag, og det synes jeg er veldig bra, for jeg synes at det ofte er noe som blir utelatt i den debatten, at man skal være bærekraftig for bærekraftighetens skyld, men det hjelper ikke så veldig mye å være bærekraftig hvis du havner i skifteretten. Hvordan kan vi redusere utslippene ytterligere? Biodrivstoff, det er nøkkelen. I 2014 så gjennomførte SAS og Norwegian de første flyvningene innenriks i Norge på biodrivstoff. Da tanket vi 50% frityrolje på flyene, og reduserte dermed utslippene med 48%. Så det er jo virkelig noe som monner. I dag så blander man på OSL 1% biodrivstoff inn i det du får på tanken, men det er klart 1%, det monner jo ikke i det store bildet. Og så er jo spørsmålet, hvem er det som skal ha det tilgjengelige biodrivstoffet? Vi mener jo at luftfarten skal ha det, fordi at for oss så finnes det ingen andre alternativer. Jo, du har ny teknologi, og så har du biodrivstoff. Landbasert transport kan busser, de kan gå på biogas, biler kan gå på batteri, men det kan ikke flyene. Så vi mener at det må tilrettelegges for at det er luftfarten som skal ha det biodrivstoffet som er tilgjengelig. Derfor så har Norwegian, SAS og NO Luftfart, som jo da er søsterorganisasjonen til NO Reiseliv, tatt initiativ til å utarbeide en rapport som
har som målsetning å finne ut av hvor mye biodrivstoff det mulig å lage i Norge basert på norsk skog, og hvor mye av det det vi i luftfarten kan fylle på tankene våre, sånn at vi kan bidra med å redusere utslippene ytterligere. Og den rapporten den kommer om et par uker, så jeg veldig spent på resultatet der. Tror dere på dette? Hæ? Ja. Jo, det er kanskje et hårete mål, men vi tror at det mulig. Når vi har sett på utviklingen over tid, hvor mye mer energieffektive flyene har blitt, og gjennom innføring av biodrivstoff, hvis man kan begynne å produsere det i stor skala, og bærekraftig selvfølgelig, og flyselskapene kan ta det i bruk, så det fullt mulig. Men det klart vi trenger også myndighetene på vår side, for her handler det om gode rammebetingelser. For det klart at hvis biodrivstoffet koster fire ganger så mye som tradisjonell drivstoff, så det ingen som kommer til å kjøpe det. Så her må vi ha politikerne på lag. Så vil jeg bare nevne et par ting til som Norwegian gjør på miljøsiden. Nå er det bare 20 sekunder igjen. Ja. Det å se på hvordan vi kan redusere matsvinn ombord. Så det var veldig interessant den presentasjonen som var tidligere her i dag. Hvordan vi kan donere bort den maten som vi ikke får solgt ombord, i stedet for å kaste den, brenne den med emballasjen på. For det gjør vi i dag, og grunnen til at vi gjør det fordi at det ekstremt strenge regler fra myndighetssiden når det gjelder transport, frakt av mat over landegrenser og så videre. Så det en kompleks problemstilling, men vi i dialog med Mattilsynet om det. Og så jobber vi også med å se på hvordan vi kan bidra til å plante skog i områder der det ekstra behov for å binde CO2. Det noe vi kommer til å satse på fra høsten av, som et enkelt sånt prosjekt. Og så har vi som choice her et samarbeid med UNICEF som på sin måte og på sine områder jobber for å innfri bærekraftsmålene. Og så må jeg jo si at vi som jobber i flyselskap, vi jo veldig flynerder. Så jeg kan jo ikke gå ned av den scenen her uten å vise en flyvideo. Så da skal jeg vise dere en Dreamliner som tar av fra flyplassen i Barcelona. Og hvis dere legger ekstra godt, eller hvis dere ser ekstra godt etter, så kommer dere til å se disse vingene som jeg har snakket om, og motoren som bidrar til at luftfarten blir grønnere. Takk for meg.